Et Vålinga I stigning de siste matchene. Plutselig har de sett mer solid ut med Kiel Olsen og hans to menn. Løfter ballen inn. Der Kiel Olsen, og det en bra mulighet. Når det såpass langt fra målet. Så de dårlige følelsene som setter seg I kveld, de forsterkes bare på søndag. Nå kommer det gule kortet også. Det islendingen Williamson. Ja, det får man for gjentagende forseel, så det ikke første gang han for sent inne og legger en bowling han spiller I bakken. Det han holde knottene ute, som vi så litt tidligere også. Kunne fort ha fått det gule kortet da også. Mange gode passningsspillere I sentrale posisjoner for Vålerenga med den oppstillingen her. Som Olrup Jensen. Kommer innlegget. Fortsatt har det ikke klart å finne André Ilic. Nei, det har ikke det, men de har kommet til mange innlegg etter 20 minutter spilt. Og det tror jeg ikke Amund Shiri liker. Nei, for det jo bare et tidsspørsmål da. På et eller annet tidspunkt så dukker Særbjørn opp. Borkøving, nytt innlegg mot bakre stolpe. Det jo drømmeposisjon for Ilic. Mange av målene som har kommet akkurat på den måten. Olrup Jensen prøver skuddet. Det sklir utenfor. Og 21 minutter har gått. Og det Vålerenga som styrer her I Kristiansund. Ja, litt betenkt, Jesper. Ser ikke ut som han liker denne utviklingen helt sammen, skjer. Kommer et nytt innlegg. Der Stokka prøver å vinne ballen. Det det Ilic som gjør. Viktig I begge bokser, André Ilic. Bruser. Mange Kristiansundspillere nå. Der fremme. Da det greit å ikke ta noen sjanser. Å få ballen ut av banen. Vi har snakket mye om at Ilic god I boksen. Denne karen, Benjamin Stokka, har også sin store styrke I den fasen av spillet. Hvis han får nok innlegg, så kommer han også til å være en stor, stor trussel for Stefan Strandberg og Vålerenga. Har jo en lang måltørke, Benjamin Stokka, så fant han formen igjen da like før sesongavslutningen og disse kvalikkampene. Inn på første stolpe, det farlig! Det kampens farligste mulighet. Det Williamson som får løpt seg fri, og det nære på at han får satt den rett over hodet på Sjøeng. Kampens egentlig første mulighet, den kommer etter 29 minutter, og den kommer til hjemmelaget. Se den kraften han slår det hjørnesparket med. Og Christian Mikkelsen, han smilte fornøyd. Det jo at det en lang vei opp når KBK først vinner ballen, og de vil kontre. Elias Hagen prøver skuddet fra langt hold, og for et skudd der! Ja, vi har jo sett den skuddfoten hans tidligere I sesongen. Ja, får ikke noe press på seg. I en meget, meget god posisjon, og da det fullt lov å prøve seg. Et godt forsøk det, og Vålerengas beste mulighet til nå I kampen. Men Bayer ser skuddet hele veien, og skal naturligvis ta han. Har også grei kontroll til slutt, men... Elias Hagen da, en av Vålerengas nye menn denne høsten, han også. Altså, lurer jeg på hva som skjer her, Jesper, for det det samme hver eneste corner. Det mulig, Benjamin Stokke har levert et lite spill på over 11,5 hjørnespark. Han bidrar I alle fall godt I den statistikken. Han vunner 4 av 4 hjørnespark I eget felt. Ny corner.
løftes den inn. Der en Baye, og blåses også i hans retning. Det fort gjort av krevende situasjon for keeper når du pakker så mye spillere inne foran han. Stokke tar det ballen. Bjørndal er veldig sterk i den duellen. Han klarer å beholde ballen for Vålinga. Håkans løper fra Willumsson og kan prøve skuddet, og det gjør han også! En Baye nok en gang i strek. Får en Baye straks en langt vanskelig oppgave. Helt riktig av Håkans å prøve skuddet her. En god posisjon han også. Ja, men skuddet i sted var ganske enkelt å lese for Baye, så den langt vanskeligere. Håkans har god skudd for Petter Strand. Oskar Sivertsen. Sebastian Jahr ut mot Willumsson. Fin ball fra han. Så kommer innlegget. Der Stokke! Og for en mulighet Kristiansund får! Helt på toppen av første oppgang! Der får KBK sin store sjanse. Torgil Gjertsen parkerer Stefan Strandberg der ute. Innlegget perfekt, og der bør Benjamin Stokke treffe mål og gi hjemmelaget 1-0. Får ballen i en drømmeposisjon. Og KBK burde gått til pause med en ledelse, for den burde du, Benjamin Stokke, satt i nettet. God muligheter til Amin Shiri. En fin mulighet for Vålerenga. Men for en nerve. Det var akkurat så tett og jevnt som det vi håpet på, og vi gleder oss allerede, Peder. Det det som skal skje etter pause. Fint spill av Vålerenga. Borkrevin kommer fri, og så det Håkan som rettvendt. Han blir hindret der, og det må være frispark. Kjapt opp på det gule kortet der også til Strand Nilsen. Det fullt forståelig at Strand Nilsen lager det frisparket og tar det gule kortet uten å protestere. Der Håkans plutselig rettvendt i en veldig, veldig farlig posisjon. Skjønner at det ikke er noe vits å prøve å ta igjen Håkans der. Derfor det gule kort fullt fortjent, og også fullt forstående. Har jo ikke med seg gule kort fra seriespillet inn i kvaliken da. Karantenemuletter på det viset. Ja, flott ball fra Kiel Olsen, og så treffer ikke Petter Strand her. Men det gjør ikke så mye, for Vålinga kan fortsette! Og her kommer skåringa! Daniel Håkans! Vålinga 1-0! Og plutselig var det verdt turen for den gjengen her. Vålinga har vært gode i starten av andre omgang og fått betalt ved finske Håkans. Her ser vi et smart og godt innlegg av Borkrevik. Innlegg etter innlegg har blitt slått mot Ili. Denne gangen så ser han oppslå et innlegg langs bakken ut i feltet mot Håkan. Der Sivertsen har tatt plass i duell med Borkrevik, så mister han ballen. Og så klemmer han ordentlig til i den neste duellen. Får det gule kortet også. Nok en gang så blir Borkrevik for sterk i den duellen, og så er han frustrert etterpå da. Kristiansund spiller i det han lager det frisparket for. Vil ha innkastet i saksen, det får han ikke. Risnes da. Må åpne til høyre bekken. De siste minuttene av matchen.
Bjørdal. Opp mot Ofkir, det en nydelig ball av Bjørdal. Kommer Juklerud rundt og får ballen også. Her det Juklerud! 2-0 Vålerenga! Han et mønster og grep som gjør at gjestene dobler ledelsen. Se på den her ballen, Jesper. Det mesterlig gjort av Mohammed Ofkir som venter til det perfekte øyeblikk før han slipper den passningen videre til Simen Juklerud. Han kan være opprettholde farta, få ballen på sin venstre fot, og da det 2-0 til Vålerenga. De har vært gode, de har vært meget konsentrerte og fokuserte i hele denne kampen. Har ikke skapt sånn kjempemange sjanser, men spillemessig har det vært divisjonsforskjell på lagene. Og nå har de, som de har funnet Vålerenga de siste ukene, det har vært imponerende. Kommer det gule kortet også til Strandberg for tidsbruken. Magnus Sjøeng. Han har vel omtrent ikke en redning i hele dag. De to-tre beste mulighetene til Kristiansund har jo enten avslutning utenfor. Og det sier jo en del det også, om hvor gode de har vært i denne kampen. Noe heldig med at Kristiansund misbrukte sine muligheter i den første omgangen. Men de har vært best gjennom samfunnet 90. Har fått seg to mål. Og der også kampen over, og Vålerenga har gjort halve jobben. De skal til Intility på søndag, men Simen Juklerud